Hallo folkens, Simen eller Pandaren her, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så er vi tilbake igjen med Masterchef. Denne gangen er vi i 2018. Masterchef nummer 3. Her har vi Martin, som har vært med alle gonga. Men her har vi en ny deltaker, dette en Rexomaster. Han streamer på Twitch, jeg legger linken hans under i beskrivelsen her, så sjekk ut han da, hvis dere er glad i Twitch-streams. Han bytta ut med en Hercules. Han Hercules har jo fått unge nå, så han kunne dessverre ikke være her. Men ja, jeg er spent på hvordan du er til å lage mat. Jeg tror ikke du har lagt like mye mat som Hercules, det tror jeg ikke. Nei, men, det skal sies. Vi får se. Reglene er jævlig enkle, egentlig. Jeg og mutteren er dommere på maten jeg lager. Vi skal bestemme eller avgjøre hvem som lager best mat. Og temaet den gangen her er rett og slett vegetarmat. Alt som har med vegetar å gjøre, du kan lage hva du vil, bare det er vegetarmat. Men Adek begynner først. Jeg begynner vel først. Yes, da begynner Martin først. Ja. Så er det bare å sette i gang her. Ja, Martin, hva skal du lage? Jeg skal lage en lasagne-variant, tenkte jeg. Ja, det blir veggeslasagne. Det er spennende. God øl når man lager mat på kjøkkenet, det er viktig. Og da må man selvfølgelig ha øl med riktige farger også, tenker jeg. Det er riktig farger, altså. Kan bruke chili. Kan bruke litt chili, da. Så bruker du selvfølgelig da lasagneplater, nummer der. Beklager litt groms i halsen, vi drakk i går, så det... Legg av skylda på den, at det her er stangselleri, det tror jeg aldri har etter før, altså. Gulopp, så hadde jeg ikke en stangselleri. Nei, ikke gå dit, Martin. Ja, du hadde jo gulrot også. Han Martin skrev spesifikt mutti, og det husker jeg når de skulle lage pizza, at de var veldig opptatt av at det skulle være denne her. Den er mye bedre, den er italiensk, og det er ikke tomatjus og sånt. Du kjøpte samme til meg, ja. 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 Nei, og deg kjøpte bare sånn billig first price tomatbure. Nei. Jeg tar ut din også. Nei, du kan bare gjøre det. Den skal ikke stå kaldt, egentlig. Er det lov å sabotere? Nei. Men du har lov å se på, for dere skal ikke lage det samme, så du kan liksom... Du husker det at... Nei, jeg tror han vil si sånn. Når han... Jo, for de laget ikke det samme. Han har ikke lov å se. Jo, for det, husk at Martin og Hercules skulle lage det samme. Vi skal ikke lage det samme. Hva begynner du med? Kutte, rense og kutte grønnsaker. Tenker vi bare for å få litt fortgang, begynner med hvitløk. Ja, nå har jo Martin gått på tabbe nummer 1 da, mens han drev med hvitløken her. Nå er han på dass. Han har jo rett og slett glemt det viktigste på et kjøkken. Og det er hygiene. Han har glemt å vaske hendene sine. Ja, der som dommer så kan det være litt fratrekk, ja. For der kan det være bakterier på hvitløken vi ikke vil ha i oss. Og selv om det smaker godt, så kan du få vondt i magen i morgen eller i kveld. Ja. Så jeg tenker at det skal jeg ta i betraktning her da. At han ikke vasker hendene. Så der, Martin, gikk du på en alvorlig smell, ass? Ja, ass. Har du noe å si til publikum? Hvitløk er så sterkt, så det dreper en bakterie. Her har du kuttet en god del, Martin. Begynner å kutte opp litt nå. Bra kutta da, det skal du ha. Jo, takk. Har det mye å si på smaken, tror du, hvordan du kutter det? Nei, det er mest for at det ikke skal være sånne store bæter med grønnsaker, i hvert fall også grønnsaken her. Nå skal vi svette altså grønnsaken litt. Gi dem litt varme, ja, retten og sletten, har dem oppi her. Selleri, gulrot og litt chili. Jeg tok en veldig liten kjele til dette her, faktisk ser jeg nå. Hvor lenge varmer du opp dette her, sånn cirka, hvis du skal hete? Jeg ser at det begynner å bli skikkelig blankt, løken og hvitløken og sånn. Ja, ja. Gjort for noe, Martin? Nå har jeg grovhakket to paprikker, en gul og en grønn, og så en squash som jeg har hatt oppi der. Det fresa så vidt det var, og så hadde vi oppi tomat og litt vann, så nå skal det bare stå og koke mens jeg lager kvits ostesaus ved siden av det. Det er viktig å ha god ostesaus satt til lasagnen, altså. Det har mye å si. Må ikke droppe den. Der har jeg oppi litt meierismør her nå, og så kjører vi på med litt vetemjøl. Og ta litt på geffylen. Du ser det når du blir... Faen, og geffylen er et bra ord, Martin. Ja, det er det. Det liker ikke det ordet. Nå begynner vi å nærme oss her. Geffylen og rastapp, det er to fine ord igjen. Nå burde begynne å bruke mye mer. Nei, jeg tenker. Det var varmt, ja. Denne der er dritvarm, for den varmer hele panna, vet du. Det er et dritdårlig oppfinnelse, egentlig, å ha jernhåndtak. Jeg skjønner ikke hvorfor de har det. Nei. Vi lar den bare stå sånn. Stå sånn et par minutter sti, og så har vi til mjølk litt opp litt. Da har jeg laget ostesausen med mjølk, og det er ikke så i sted. Så har jeg hatt opp litt parmesan og litt mozzarella.
Og så, nå skal jeg oppe litt igjen muskatnøtt, ikke mye. Ellers så blir det... Ja, jeg lukta på den, og det lukta sterkt av den muskatnøtta, altså. På byet så ødelegger du natten en gang med litt nydelig. Nå har jeg... Det hadde kokt en stund, så jeg har saltet og pepperet, så jeg plukket av basilikumbladet som jeg skal ha i nå. Og så en liten meierismør sånn der, på slutt. Det er faktisk gå så langt som å si at det ser ikke av helt ut, altså. Mhm. Er du selv fornøyd da, Martin? Ja, så langt så er jeg faktisk fornøyd. Men gjens jo å se om det blir noe opp. Det går nok ned. Ja, vi får håpe det. Det er mye som har gått der, altså. Det er ikke den mest kritiske dommeren om... Er det ost og fett, så er det godt, altså. Nå er det vel å lage lag på lag, da. Å, økologiske venner. Jeg har det. Legger vi lag på lag her, vet du. Da lar du, tar du først et lag med litt pasta selv, som jeg vil kalle det. Bolognese ligner det nesten. Det er bolognese uten kjøttdeig. Ja. Det er bare med grønnsaker. Ja. Grønnsaks-bolognese. Da har vi brytet på seg litt, da. Siden jeg måtte bruke denne runde selv for denne avlange. Og så legger du vel sikkert hvit saus oppå der, eller hva gjør du nå? Nå har du skjønt det. Vet du hva, jeg skal være litt ærlig, jeg ser at han er kanskje litt tjukk, ass. Den ostesausen, ja. Kanskje litt tjukk, det er nok, altså. Ja, jeg tror det. Men gjør ikke meg noe da, altså. Yes, da er det siste, hva heter det for noe? Siste touch før det går inn i ovnen. Ja, men det er noe sånn siste på kaka, siste... Toppen av kaka, nei, jeg vet da, faen. Var det det, hva for noe? Ja, vi husker ikke. Kommenter under hva det er for noe. Det ordtaket, den sayingen har vi glemt. Her, hva er det dette her? Dette er ikke mozzarella, dette er parmesan, det er med. Parmesan. På toppen her. Parmesan er en ost som ikke smelter, men det er en smaksrik ost. Sånn. Og så litt mozzarella. Jeg trengte egentlig bare den ene, tror jeg. Da har du noen pizza senere. Og så kjøper jeg Grandis, for den ligger bare på Grandis. Da er det vel i ovnen da, i... 25,5 timer, se. Der har du på 225 grader, er det ikke det? Jo. Da er det din tur til å lage der, ikke så? Mens lasagnen hans Martin står i ovnen. Ja. Hva skal du lage først og fremst? Hva er planen? Det er vegetarisk enchiladas med hjemmelaget guacamole og snacks. Hva begynner du med? Ja, altså, jeg tenker vi bare begynner å kutte opp skitt, ja. Altså, vi har litt champignon, vi har litt løk, vi har litt chili. Bønnene skal vi vaske, og maisen trenger jeg egentlig ikke å tenke på, den kan vi ta rett oppi. Oppi freseren. Så vi starter med soppen. Hva tenker du om soppen når du ser soppa? Jeg synes det ser ut som penisen til Donald Trump. Gjør det, ja? Faen. Hun der som pornostjerna som lå med Donald Trump, sa jo at penisen hadde sånn som en sopp, har du sett det? Nei. Jeg visste ikke at hun hadde sett porno med Donald Trump. Men... Nei, altså, det var ikke en pornofilm, men hun sa det. Jeg er med på den nå, altså. En sopp. Okay. Og sånn kutter du soppa, bare deler du på midten, eller? Jeg bare kutter det, altså. Mens Rexo står her og kutter, så er lasagnen din ferdig. Ja. Få ta den ut da, og så kjøle den ned litt. Ja. Han ser litt brent ut på toppen, men det er ikke noe sånn krise. Nei, det er vanlig. Det er sånn akkurat innenfor, tenker jeg. Den er vanlig med den type osten der. Den smaker like godt vel. Revet mozzarella. Får vi la han stå og kjøle seg av da, mens Rexo driver og lager mat, så får vi smake på det etterpå. Ja, gud. Så her renner det gugge tur svarte bønner, altså. Så har du lagt champignon og løk og greier opp i panna. Freser det litt. Ja. Perfekt. Ja, da ser jo ikke delikat ut da, det ser ut som... Nei, men vet du hva, Wondern? Det gjør ikke en penis heller. Jeg synes faktisk penisen... Jeg synes penisen kan se litt trivelig ut noen ganger, altså. Faen, Rexo, nå har du gjort ting uten å si fra, så har ikke jeg fått filmet, altså. Ja, Vincent. Det er mye kjærlighet her, og du har litt tid til å helt å si fra. Du har hatt opp i mais. Ja. Og hva er det? Du har hatt noen tomatsaus enda, eller? Tomater, altså... Det her, 260. Tomatpurre. Det er mais og bønner, og tomatpurre og tomatrød. Skal du begynne på guacamolen, eller? Snart er det guacamole, ass. Ja, Rexo, da har du lagt ingrediensa inni lefsen, rullet sammen, og nå legger du litt sånn på toppen nå, for at, vi har ikke salsa. Glemte salsa. Det skulle egentlig vært salsa, men det er ikke sikkert. Jeg tar selvkritikk på det, altså. Du skrev opp meg at du skulle ha salsa. Jeg fikk det ikke med meg.
da kompenserer du helt på å si, da improviserer du etter det. Ja, jobber med det altså. Men ok, det kan bli smooth der. Guacamole har vi jo rett på laget, så det... Ja. Det blir bra. Få på litt mozzarella, det bruker jeg begge, ass. Mozzarella er en fin ost, ass. Dønn ærlig, det er... Det er den beste osten. I tvil, ass. Det er greit, da. Jo, skal den inn i ovnen, da, eller? Da skal den inn i ovnen. Hvor lenge og hvor mye grader? 180 grader, 18-20. Skal jeg bare se litt hva er tosten i grader. Yes. Da er det guacamole. Guacamoles. Jeg er med sliten koriander. Ja, den der kjøpte vi for et par dager siden. Den tåler ikke så lenge. To dager tror jeg den har stått. Det går bra, ass. Det går bra. Løk, tomat, lime. Løk, tomat, lime. Kanskje litt chili og bare for å spice opp. Det som er viktig når du skal lage guacamole er at du kan ikke... Du må faktisk få ut juices, ass. Dette skal ikke være med, ass. Det kan du bare ta ut med fingeren. De frøa i tomaten og sånn. Mm. Men er det tomat i guacamole, altså? Noen er det. Du kan... Det er mange forskjellige ingredienser, ikke sant? Men jeg liker det var tomat. Bare avokado og lime som var hovedopplegget, ass. Ja, det er hovedgreia. Da spiser vi opp. Jeg liker å ha små fine tomatbiter og løk i tillegg. Nå skal vi ha avokadoen oppi noen fine skåler, som du fant med en gang jeg spurte om. Ja, altså, jeg sa det åt deg. Du vil merke at det er fin mat på kjøkkenet. Det betyr at det er her jævlig ofte. Ja, gjør det, ass. Bånda er glad i kjøkkenet sitt, ikke sant? Det er ikke sånn nøye jeg bare får i, hvis jeg ikke har så mye. Nei, ja. Så bare for å starte å mos den litt, sånn sexy. Og så skal vi kutte løk og tomat, vare lime, koriander, kanskje litt chili. Ja, der er Rexo ferdig med guacamolen. Jeg synes det ser greit ut, Rexo. Det er helt greit ut, ass. Det er helt innenfor. Nå har du vel snart stått 18 minutter i ovnen nå, det nærmer seg i hvert fall. Ja, det gjør det. Jeg skal bare kjapt den her i fryseren. Ja. Sånn at den får litt kald. Mutteren! Sitter du i hjørnet her og hører på Lundersætra. Er du klar til å være dommer, eller? Nå er maten er veldig snart klar. Jeg er klar! Da er det å dømme litt mat, og så er det stream. Objektiv dommer, ja. Ja, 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 ja. Men har du trua, Martin? Hvor stor tror du prosenten er for at du vinner? Jeg tror det er 50-50. 50-50? Du har Rexo. Hvor stor er vinnersjansene, prosentvis? Hva er Salsen, så er det vennlig. Siden jeg ikke har Salsen, så taper jeg. Ja, men gi meg prosent da. Hva jeg tror personlig er 25% sjanse for å vinne. Ok, Martin sier 50-50, ass. Ja, lasagne, jeg har aldri laget det før, ikke sant? Jeg har aldri laget det før i mitt liv. Kanskje smaker crap, jeg vet ikke. Hva er denne? Vi får se. Ja, der står lasagne hans, Martin. Og her, inni her, skal da opplegget være, ass. Det er noe spennende her. Jeg tror det var helt perfekt, ass. Dette ser bra ut. Dette ser bra ut, ass. King Kong. Ja, ok, da er det stein, saks, papir for å finne ut hvilken rett vi skal smake på først, men jeg tenker sånn, den som vinner velger hvilken rett vi skal smake på først, ja. Best av til, bare rett på. Best av til, ok. Stein, saks, papir. Jeg har som en stein, altså. De smaker på din først. Ja. Martin sin først? Ok. Da er du klar for å gi dommerne en smakstest. Du ser hvordan dette ser ut da, det er litt mørkt her, men ser veldig bra ut da. Ja, gjør det. Det er første gang jeg et vegetar eller noe sånt, det er første gang jeg et egglas rett her, for så vidt. Det var godt, ass. Og du som ikke liker lasagne en gang. Ja. Det var jævla godt. Jeg må ikke ha... Kjøtt i alt hele tiden, altså. Nei. Dette smaker jævlig godt uansett, ja. Det var veldig godt. Veldig godt. Da er det Rexo sin tur til å presentere retten sin. Yes. Dette er vegetarisk enchiladas med hjemmelaget guacamole. Minus altså. Alright, kanskje sånn, siden han vil ikke minus. Ja, samme der. Det ser jo jævlig digg ut, da. Utrolig digg ut. Det kan se bra ut, men smaker det godt. Jeg blir ikke lei meg når jeg ikke liker det, altså. Nei, men fy faen, jeg synes dette var dritkott, da. Guacamole var i hvert fall jævlig god. Du har hittet den nå, da. Tror jeg ikke liker det. Det var dritkott, faktisk. Dette også. Det var bra.
Da jeg og mutteren, som er bak kamera, har blitt enige om vinner. Og vi har snakket litt om retta her. Jeg synes både jeg og mutteren er veldig enige om dommen her, og veldig enige om hele opplegget. Det er at begge er jævlig gode over mat. Bra. Begge er kjempebra gjennomført, synes jeg. Vi har valgt å gi begge terningkast 5. Så er det kun én ting som avgjør vinner. Og det er at en Rexo lagde noen ikke har laget før. Så du vant på det, Rexo. Hei! Vegetar, altså Martin har ikke lagd vegetar-lasagne før. Jeg synes Lasse var god, altså. Han har lagd lasagne før, og da blir det litt mer safe enn at Rexo prøvde noe nytt, altså. Det er jeg enig i, faktisk. Men begge to terningkast 5, så det var kun... Det er bra, han hadde 5, altså. Det var kun det som avgjorde. Kun det som avgjorde, altså. Ja, det var artig. Kjempegod mat, og jeg sier nok en gang, jeg et jævlig mye kjøtt, men det kan bevist at det trenger ikke å være kjøtt i mat for at det skal være godt, altså, for dette var dritgodt begge deler. Hva synes du ikke selv om maten? Det kan jo smake på det begge to. Jeg synes begge greier var jævlig digg, altså. Ja, nei, jeg synes det var kjempegodt. Fornøyd med egen innsats, da? Ja. Da får jeg takk for at jeg ble med, så får vi prøve å få til en Masterchef neste år også. Det blir jo en årlig greie, dette her. Kult. Takk for at du ble med som dommermutteren. Hvis dere likte videoen, legg gjerne igjen en like, ass. Og så vil jeg helt på slutten også takke til alle som har donert på målet. Ja, tusen takk. Vi har fått sponset denne maten her og sånn av seere våre. Så takk for det, ass. Thank you, community. Takk for det. Vi tar oss, folkens. Ha det. Ha det bra. Ha det.